Ikke det skal bli noe mindre. Ok, hvis dere likte det første dere sa. Det jeg kommer til å omtale litt nå, det er sky. Og det er nye samhandlingsløsninger. Og hvordan det påvirker IT-løsningene våre da, og måten å jobbe på. Jeg tror det den liksom, hverdagen dere ser her nå, det blir nok blir mye av den dere vil oppleve som brukere. Hvis de får det her til å snurre og gå. Med 12 ansatte. De har utviklet en unik løsning for lading av elbiler og skal presentere den for et utbyggingsprosjekt utenfor London. Møtet ble plutselig fremskyndet, så Nils Petter har sittet oppe i hele natt for å få presentasjonen ferdig. Før han drar vil han ha et statusmøte med teamet, så han sjekker kalenderen igjen. Oi. Bra å få dette her når jeg skal prøve å vise hvor effektiv det er med kommunikasjon. Da. Jeg kjørte med GSM oppringt nettverk her. Altså. Jeg tenkte jeg skulle ikke koble meg på nett her, men jeg skal se om det går bra likevel. Noe det var så spennende. Det var bare en underholdende sak. Altså. Hm? Ja, må nok det, ja. Vi prøver på nytt, vi. Nils Petter er daglig leder og gründer i Turbin, et industridesignselskap med 12 ansatte. De har utviklet en unik løsning for lading av elbiler, og skal presentere den for et utbyggingsprosjekt utenfor London. Møtet ble plutselig fremskyndet, så Nils Petter har sittet oppe i hele natt for å få presentasjonen ferdig. Før han drar vil han ha et statusmøte med teamet, så han sjekker kalenderen i Outlook for å se når alle har tid og inviterer prosjektgruppen til et nettmøte. Så hopper han i dusjen. Teamet består av 3 kolleger i Turbin og 1 innleid markedskonsulent i London. Konsulenten sitter i bilen sin på vei til kontoret, så når teamet har logget seg på, bruker Nils Petter Lynk til å ringe mobilen hans, slik at han også kan være med på oppdateringen. De går igjennom de siste endringene, og Nils Petter ber kollegene oppdatere noen detaljer. Den innleide konsulenten må samtidig oppdatere en av kalkylene og lage en ny prismodell i Excel. På flytoget kommer Nils Petter på at han ikke har klarert de siste endringene med produsenten sin, og det er viktig at alle tallene stemmer. For at produsenten skal kunne se og godkjenne den endelige presentasjonen, gir Nils Petter produsenten tilgang til dokumentet. Produsenten gir Nils Petter svaret han hadde håpet på. Han sender en rask melding tilbake og takker for hjelpen. Nå har han også tid til å sjekke at kollegene har rukket å gjøre de siste endringene. Nils Petter finner presentasjonen i skyen, oppdatert og klar til møte. Endelig kan han begynne å tenke på det han skal si. Når Nils Petter lander i London, er han stresset og glemmer seg et øyeblikk. Han får først panikk. Men så kommer han på at han kan ringe Telenor brukerstøtte. Telenor brukerstøtte minner han på at hvis han får lånt seg en laptop, kan han enkelt logge seg på Office 365 og presentasjonen sin via en nettleser. Nils Petter får låne en laptop av en hjelpsom resepsjonist. Han logger seg raskt inn via nettleseren og er klar på et øyeblikk. Når Nils Petter tar en aller siste sjekk, ser han at navnet på løsningen deres er stavet feil. Han retter det opp og lagrer. Og så er han klar. Hjemme i Oslo har kollegene til Nils Petter ventet spent på å høre hvordan møtet gikk. Ved hjelp av Lynk har de kunnet tagge ham, slik at de får beskjed med en gang han er ledig. Når han endelig svarer, er spenningen stor. Med Office 365 er kontoret ditt alltid tilgjengelig der du er.
Du slipper å bekymre deg for vedlikehold, oppdateringer og sikkerhet. Alt dette løser vi for deg. Du kan raskt legge til eller fjerne brukere, og hele løsningen er tilgjengelig på 5 valgfrie enheter per bruker, for eksempel på PC-en både hjemme og på jobb, nettbrettet og smarttelefonen din. Telenor leverer Office 365 med sertifisert support. Og som eneste leverandør har vi integrert tale, som gjør at du kan ringe fra lynk til PC, mobil og fasttelefon. Da når du kunder og kolleger, og de kan nå deg. Telenor. Jobb smartere. Bedre opplevelser. Jeg vet ikke om jeg sa dere noe, men det var et av siste skudd på stammen, det med integrert Lynk. Altså Lynk, det blir jo bedriftens, den profesjonelle Skype-løsningen, kombinert med telefoni. Da. Det vil si, temaet videre for meg, det er blant annet sky, hvordan vi forholder oss til at løsningene ligger mer skybasert. Hva mener vi med SaaS-skyløsning? Har dere lært noe om det? Har dere noe forhold til det, eller? Software service. Software as a service, ja. Det er SaaS, ja. Så. Og betyr det at hvis du kan koble opp, naboen din kan kobles opp på interneten din, så er den i skyen, liksom, eller hvis den går via trådløs, er det en skydefinisjon, eller? Det er vanskelig å si akkurat hva han mener med skybasert løsning, men min oppfattelse er det at vi har for eksempel hostingstjenester, det vil si at du kan koble opp til vår serverpark og kjøre systemet der. Noen kan kobles opp til et regnskapskontor, og så kjøre regnskapet mot kunderegnskap, og der får de innenfor ha jobba. Og kalle det en skyløsning. Jeg vil si at det som er ekte SaaS-skyløsning, da ligger løsningen hos produsenten av softwaren. Du tenker ikke på noe av hvor system og drift og noe som helst det. Du går inn, og du er webbasert. Du går inn, du har en browser, en eller annen, logger inn der. Der ligger løsningen din. Og du slipper å tenke på oppgraderinger og noe som helst. Det er tut og kjør. Som du går på vg.no og sånt. Også typisk billettbestillingssystem på flybilletterne. Der er sånn, det kan oppleves som brukeren som en skyløsning. Etter hvert så har vi da fått samhandlingsløsninger som vi viste her, og så begynner vi for etter hvert å økonomiløsninger og produksjonssystem kanskje en dag også. Og vi tror vel kanskje at en gang i fremtiden så ligger alle applikasjonene fram du skal kjøre en eller annen plass i skyen. Du tenker ikke på hvor det ligger, om det ligger i Dublin eller USA eller noe sånt der. Og mange trodde at dette skulle skje veldig fort da. Det er jo typisk denne bransjen vår. Når internett kom også, så var vi på sluttet av 90-tallet, så ville alt ligge i internett. Alt er internettbasert. Og når jeg var på sånne sykehusforedrag, så var det veldig populært å dra fram, men alle foredragsholdere var en eller annen sagt i Dagens Næringsliv at internett er en flopp. Jo, det er et av ankepunktene. Og det er kanskje en av grunnene til at ting ikke har gått så fort som mange har trodd da. At akkurat det er redsel, og det er svakheter, og det er plusser og minuser med løsning. Og så han som sa dette om at de vitsa med, han sa at internett er en flopp. Stopp en hold. Det er jo en flopp innenfor sykehus. Hva med så kan du gjøre noe på internett i dag da, mot et sykehus? Så vidt vi har fått e-resept da. Men det er jo ikke noe du kan gjøre med journal eller informasjon. Noen legekontor så kan du boke timen din. Kanskje be om en resept på en webside. Hva får du gjort på internett i dag mot sykehuset? Alle sykehuset, de sammenhengs i hele tatt med primærlege og kommune. Når journalen din, for den kan ikke ligge på nettet, for det er usikkert. Men du kan hive med journalen i tekst din sammen med pasienten.
Og gjerne der ligger den som regel igjen nå. Om taxisjåføren kan kose seg med den journalen igjen, det helt orden. Og det går på fax, det orden. Men at det skal ligge nettbasert, det skummelt. Så at vi veldig redde for det med sikkerhet. Og det ikke tvil om det at en god, vi snakker veldig mye om at det blir lagret i USA, Chicago og store områder og sånne plasser, så blir det blir skannet informasjon mot terror. Så skriver du inn der at jeg digger Al-Qaida hans der, så kan du stor sjanse for at du kan få politiet på døra i dag. Hvis du skriver det på en eller annen plass i Facebook eller sånt der, så blir det sånn skannet. Alle som skriver noe om sånt der, så blir det sporet oppdaget ofte. Så det er sikkerhet. Jeg var i møte med et kraftverk i går, og helt uaktuelt for dem å legge informasjon for å kjøre Office 365. Det er helt uaktuelt for et energikraftverksel. De skal kjøre gjerne mot et av våre lokale datasenter med ferdig fiber fast borte det, men noe ute i skyen vil ikke dem. Det er liksom det, alle her vil ikke alle være på Facebook, og ikke alle liker å gå på ski, og ikke alle noen her er livredd rå fisk. Så vil folk også være redde for dette. Derfor tar det ting og gjør sånne omstillinger. Og noen kjører andre vei når de vet at det er rundkjøring også. Så det er ekkelt. Så det er både ting som er grunn til å peke på, som er faktisk kan være sikkerhetsmessig trasig. Produksjonsbedrifter og patenter ikke sikkert har lyst til å legge det på en sky som ligger i Dublin eller utenfor Norge. Og vi har hatt visse regler når det gjelder lagring av regnskapstall i Norge, så skal det ligge på en norsk server. Det vet ikke hvor strengt det er. Men så har du også at det er ting som ikke er like bra, og det er et økonomisystem, regnskapssystem for et byrå for eksempel, som får inn en pose med bilag, og så skal det hurtigpunches og bilag som får det inn med å stenge på, så går skysystemet i dag alt for sent. Og det kommer nok til å gjøre i mange år fremover. Det gjør at webbaserte løsninger ikke alltid er like godt egnet på ting som skal gå hurtig. Når du går bort på, tror du alle er på Peppes og alle mulige, så går du på bakrommet der, så er det fremdeles gamle karakterbaserte skjermer. Det er mest effektivt for en god del ordrehåndteringer. Det er Windows blir overtrekt, og web er helt uaktuelt. Så spør de meg da, ja, men Egil, dere leverer skyløsninger. Dere leverer det vi kaller hosting, altså at du kan ha en serverpark, så du kan kjøre programmet på det. Dere setter ut serverer til folk med program på, og dere samarbeider med regnskapskontor, sånn at hvis du vil kjøre regnskapet ditt mot regnskapskontoret, så selg i softwaren og serverene til regnskapskontoret. Men hva er det du tror på da, Egil? Hva er det du tror i fremtiden? Nei, jeg er der det er fest i. Ta med pilsnettet mitt og pose med pilsen og ferdig til fest. Det er der jeg vil være. Så får det bare være sånn. Da er det opp til markedet og kundene. Hvis de har trua på skyen og vil dit, så skal vi hjelpe dem. Og vil de ha egne serverer, så skal vi hjelpe dem. For utfordringen med oss å bygge rundkjøringen, den er klin den samme. Hva slags teknologi vi bruker. Og det å migrere, stort sett det samme. Opplæring, mye av det samme. Det du slipper med skysystem, det er plunder og heft ved installasjon. Så vi slipper å få skylda for at noe er ferdig installert. For da ligger det hos leverandøren. Vi slipper å gjøre oppgraderinger på softwaren, det blir gjort hos leverandøren. Men når det gjelder å bygge integrasjoner, så blir det mer og mer gjeldende ved hvordan du skal nå. Visma, som er et av programmene vi jobber med, som vi må tørre å si at vi selger litt av, så har de har jo gått blytungt ut med sin skyløsning. De bruker jo mer i utvikling enn hva konkurrentene selv på å si Visma-nettløsning, og den har trang fødsel. Det går tregt å selge programmet. Det de ser som er de sa jo for 2 år siden at hvis du ikke satser å kjøre Visma-nett nå, så er dere ute av markedet og dere er ferdig. Men vi har greid oss godt og gjort alle andre forhandlere også. Vi selger fremdeles de tunge trauste som heter Visma Global og Visma Business her borte. Og så ser vi at en god del av løsningen fremdeles egner seg å ligge på det vi kan kalle jordbasert da. Hva er vits med å ha Visma lønn med en dame liksom, som sitter og bruker det på skyen? Det er en veldig liten effekt du har av å flytte et lønnssystem og kanskje redselen og faren for at personal og lønnsopplysninger og skal ligge en eller annen plass på nettet. Så en god del av løsningene her vil fremdeles ligge her, og så har du de løsningene som er veldig godt egnet
for å ligge i skyen. Approval, så går for eksempel på attestasjon, så hendig å kunne nå fra mobil og bærbare enhet og kode igjen, så kan du attestere en faktura. Reiseoppgjøret, som vi snakker om. Time prosjektsystemet, at du kan føre time og gi status på et prosjekt, og en kunde, leverandør kan se statusen og følge prosjektet via nettet, uten å ha installert noe som helst, glimrende. Oppslag mot Brønnøysund og firmaopplysning av kreditverdighet, sjekk. Noe av det vi kaller CRM, sånn superoffice, en del rapporteringsløsninger, ligger der. Men det finnes også da vi kan kalle byråløsninger, for små byrå, særlig byrå som vil tenke hele automatisering, at det er ikke sånn bilagspunching, og du har kunder som vil gjøre resten selv. Du har kundene vil nå dataene sine og gjøre mye av jobben, og byrået er mye mer en rådgivende part. Der er det engler, men dem som skal ha plastposeregnskaper, som er faktisk en veldig stor del, så blir systemet her for treg. Selv om Visma.net er det desidert raskeste av alle skysystemene, og viser alle tester, så er ikke det godt nok. Da. Så har du visse løsninger til webfaktura, det er at du kan sitte som sluttkunde til et byrå, sånt, så lager du fakturaen din direkte, webbasert, og så står det, er den her kommunisert inn mot det sentrale økonomisystemet. Da. Og så har du da det med dokumenthåndtering, innskanning, OCR-tolking av inngående dokument, lønn, den jordbaserte superofficen, som er mye lettere å integrere her enn når den er skybasert. Da. Og da har du kanskje kasseløsninger, som jeg tror det blir lenge før vi finner den i skybasert. Det har noe med at kassepunktet må funke når nettet er nede. Men samspillet her, og pluss en del andre banktjenester hos der, egner seg godt her oppe. Så man vil sakte, men sikkert, og så kanskje så løsningene her, gradvis forsvinne opp i skyen. Og vi kaller det hybridmodell for hva vi tror fremtiden for ERP-økonomisystemene. Ja, det er bra. Vi skal ikke... Hvis alle bare hadde sagt sånn, ok, vi kjører dette her, da... Ja. Du bygger opp en tillit, da. Ja. Til det firmaet som... Unnskyld at jeg mobber dere, for dem dere som ikke er på Facebook her. Kom dere dit. Facebook Messenger er en knallgod fin måte å ha gruppedialog på. Har dere et internt prosjekt? Du trenger ikke legge ut alle bildene dine og festene du er på. Men det vi er ute etter, det ene der er, nei, et ikke rå fisk, nei. Altså, vi ikke smaker sushi. Eller vil, nei, Facebook, helt uøkt. Jeg er ikke med på sånn sladre greier. Altså, om man må ta en vurdering av ting, med et åpent sinn, er dette riktig for meg? Dette er en god løsning? Og dem som har gjort det med Facebook, og sagt at dette her er totalt meningsløst, og jobber med å bruke det og logge oss av det, da har jeg respekt. Men de som sier nei, og så skal man være visionær, så skal man jobbe med endring, utvikling, omstilling, ny teknologi. Begynn med Facebook da, finn ut om det er bra eller ikke. Altså verdens mest voksende firma heter Software Innovation. De har hele internettet sitt på Facebook. Alle dialog, det ligger alle CV'ene til alle ansatte, ligger på Facebook. Når jeg var i Tieto, så tok jeg en sånn topplederutdanning i Finland. Det første vi måtte gjøre var å sørge for at vi var på sosiale medier. Det var stående ordre. Alle som jobbet i Tieto og var ledere måtte være på sosiale medier. LinkedIn og Facebook var i hvert fall forutsetning. Og vi ser at veldig mye av diskusjonen og dialogen også med kunder, relasjonsbyggingen, er basert på sosiale medier i dag. Nok om det, men det går an å finne ut at dette passer ikke for meg. Men de som sier at skyen er helt uaktuell. Og da har du skøtet en del litt fot når det gjelder muligheter. Ok, jeg skal ikke si mer om det, men hvis de har greid å forandre dere på ett punkt, at folk ser at det er fantastiske fjell og fire skimiljøter, måler det en mulighet og ikke bare noe herk for å komme seg fram, så har de gjort noe med dere. Da. Hva jakter vi på med den businessen vi holder på med, er jo et spørsmål. Kjem litt inn på noe til hvert som jeg slår av filmen der borte, men det skal jeg gjøre selv. Litt på hvordan vi tenker selv. Hva er strategien for den virksomheten jeg leder? Vi må se litt på hva er drivkraften ute i markedet. Hva er folk opptatt av?
vi må se på veikrysset. Hvor skjer den? Hvem er aktørene? Når skjer det ting? Hvilke valg blir gjort? Og vi kan se hva er Gartner Group, hva er det markedet opptatt av i dag? Business Intelligence. Hvis dere snakker om noe sånne pivot og regnark i sted, sånn at Business Intelligence er at du får mye bedre nøkkeltall, analyser av det du holder på med. Det er en trend, det har vært snakk om det i mange år, men faktisk nå begynner det å skje. Typisk at det jeg tror er veldig best effektive, det er at når du fyrer opp PC-en din, går på Internet Explorer-en, eller den nettleseren har, kommer du opp internetsiden din, der står nøkkeltallet din. Der står det hva du har av utestående fordringer. Der står det omsetning, hvis du vil ha det. Der står, kan jeg si, likviditetstall. Her står det hva kunder du må følge opp. Og den type nøkkeltall som et BI-system kan gi deg da. At det er mobilitet, hva vi innes da. ERP har begynt å få et ny verdi, for at ERP-systemet har blitt mer håndterbare og enklere. Infrastruktur og datacenter og skybasert har vært da liksom det trendene folk er opptatt av. Altså hvordan skal du drifte løsningen din med infrastruktur og datacenter da, og outsourcing og så videre. Brukeren bestemmer i økende grad. For eksempel ikke i dag er råd standardiserer vi skal bare kjøpe og kjøre HP-drift. Det er vi skal bare ha IBM. Nei, her, i dag så bring your own device. Her kommer brukeren. Jeg har kjøpt noen PC-en her. Jeg vil ha Apple. Den var IT-avdelingen sørge for at den skal ha i nettet. Skal funke. Ja vel. Ja, brukeren bestemmer mer i skjønne råd. Men vi skal ha kjørereglene. Dem må vi holde fast på. Sånn. Datatrafikken er eksplosiv stor. Folk vil alltid være på nett. Og alle i dag bruker en eller annen form for skytjeneste. Og vi får klientutstyr i stadig økende volym. Folk kjøper mindre servere. Men folk bytter jo PC-en sin i hvert fall bortimot hver tredje år. Og jeg lurer på om det selges over 1 million PC-er i år i Norge også. Og vi bor 5 her. Og mobiltelefonen må vi i hvert fall bytte. Så det er et voldsomt økende, og folk har i dag kanskje både en iPad, en eller to PC-er og en eller to mobiltelefoner, og et par mobiltelefoner de har rotet vekk. Så vi ikke vet hva det er igjen. Ja, hvis du bare, da skal ikke dra som her markedsføring og reklame, men bare for å forstå forretningsenheten våre, så var jeg jo innom hele dette kostebineriet av softwareløsning, som ligger da i forretningssystem. Og så har vi det som har med samhandlingsløsninger, så vi viste jo litt av den videoen med SharePoint og Office 365. Og så har vi da plattformtjenester, som vi snakket om i sted, vil ha lokale serverer, det vi kaller hosting, det står i et datacenter. Skal det være skybasert, og så har du da hvilke type nettverk og kommunikasjon du har, og hva sikkerhet og backup og ting du har på løsningen. Og så har vi da utviklingsprosjekt, vi kjører utenom det her da, integrasjonsprosjekt. Ja, skal ha da tjenestene vi har på toppen, skal ikke plage dere med her. Når du skal jobbe med sånt her, så jeg tror det er noe som dere alle kommer til å bli berørt av. Om du skal innføre en løsning, IT-system, om du skal starte en egen bedrift, du driver en egen bedrift, så vil du jobbe med det vi kaller strategi. Og det er populært da. Problemet er at mange forstår ikke helt og så lærer dere kanskje på skolen her, kanskje dere har lært om dette her, visjon og forretningsidéer, om strategi og handlingsplan og har dere hatt om det på skolen? Ja. Vi skal få mine definisjoner på det. Men det som jeg var litt spent på når jeg kom på det her, og er det bare sånn 20-åringer her, så de bruker gjerne drill og fotball da. Som eksempel. Men jeg tenkte, kan du spørre dere da? Hva er en visjon? Så har jeg et begrep om det.
Ja, ønsketenkning. Ja, ønsketenkning, på en måte, var ikke så dumt. Forretningssida. Bedriftens nisjemarked. Ja, marked kan være. Hva man skal tjene penger på. Mm. Målsettinga. Ofte kan det være vanskelig å liksom skille hva er forskjellen på visjonen og målsettingen, for det ligger gjerne målsettingen litt i visjonen. Og så kommer det strategi da. Skulle ikke dere være guru på dette her, folkens? Det? Ja, veldig bra. Hva tiltak du gjør for å nå målsettingen her, og derfor har jeg puttet den under målsettingen, og, eller hva si, taktiske grep du skal gjøre da. Og så kommer det handlingsplaner som er de konkrete aksjonene du gjør da, for å gjennomføre, oppnå strategien. Hvis, noen som husker Drillos den tiden de gjorde det bra. Du kan tenke, hva var det, en typisk visjon da? Det, altså det var landslaget i fotball. Ikke Kamerun, men norske landslaget. Kamerun var jævla god den tiden her, husker jeg. Hva kan være visjonen til et landslag i fotball? At det? Ja. Jeg synes det kan være en god visjon at du nesten hver gang da, du i hvert fall omtrent greier det eller ikke greier, så er det liksom du er der da, i ferd med å kunne være kvalifisert til EM og VM sluttspill. Men hva er forretningsideen til et fotballlag da? Landslaget, Drillog, hva er deres forretningsside? Å vinne EM-bus da. Ja, men de sa at forretningsside har med penger å gjøre, ikke? Ja, det er så godt om trekkstresse er sponsor og bilater. Ja, det er jo liksom hva et fotballlag skal tjene penger på. Og det har jo kanskje ikke noe med en fotball å gjøre. Må jo være attraktiv nok til at folk kommer på kjempe. Veldig bra. Det du forretningsstedet for eksempel å fylle Ullevål stadion. Og det er for eksempel at du skal ha nok TV-seere og du skal ha sponsorer. Sponsorer, TV-seere og billettsalg kan være forretningsstedet som gjør at det blir penger i kassa. Du husker hva det heter keeper nå, du, som på Drillos i storhetstiden lignende på det faktisk. Snakket like den. Erik Thorstvedt, vet ikke jeg. Og så var målsettingen da. Hva er målsettingen til landslaget da? Ikke slett en mål. Det kan være. Det ja, det kan være en god målsetting. Veldig lav, veldig tett forsvar da. At du og men her og igjen, så kan det grense veldig opp til visjonen da. Det kan være at målsettingen kan være veldig konkret da. Vi skal kvalifisere oss til EM. Vi skal slå et av de store lagene i treningskamp, for eksempel. Men det kan også være mot den forretningsmålen, at vi skal ha fullt Ullevål stadion, altså inntil 80-90% på alle kamper, og vi skal ha solgt så mye TV-rettigheter. Så det kan ligge i målsettingen. Men vi kan si at vi skal holde oss mer til fotballfaget da. Ikke så mye til billettsalg her. Hva er strategien da? Da husker gamle gjengen her nå. Hva var strategien til gamle Drillos da? Ja. Hva som slo de postingene da? Ja, jeg tror han sprang. Hæ? Ja, han slo var litt han også. Men han som virkelig slo de gode flopostingene da. Helt fra venstrebekken og opp på store hauet til en flo. Det var Bjørneby. Og det var kanskje det som var det aller mest særpreget. Så hadde vi noen kreative folk som en Myggen, som gjorde ting ingen ante skulle skje. Og en Leo som var best uten ball, altså sprang. Når ting skjedde. Og så hadde vi det med breakdowns, da, overgangsfotball. Sånn at med en gang Norge hadde ball, så var det alle ting som skjedde på en gang i et forferdelig fart fremover. Da. Ellers lå vi bare bakpå og spilte revafotball og tettet helt igjen, og det var gør kjedelig. Men så fikk vi den flopassningen, så en kjedelig fotball. Men målet her var ikke å skape god fotball. Det var kanskje å ikke slippe inn mål, som du sa, og vinne kamper da, på en måte. Det var viktigere, for
greie å komme seg til et kvalifisering, og så drite seg ut der da. Men det var i hvert fall, det gredde, altså du gredde å gjøre ting du egentlig ikke var god nok til å gjøre. Norge er ikke god nok til å hevde seg i VM og hjemme i fotball, kanskje heller ikke til å komme dit, men ved å ha en taktikk og en strategi, så greier du å oppnå ting som egentlig ikke skulle vært mulig da. Så det er handlingsplan, og det går jo mer ut på, som vi sa i sted, hva gjør du av konkrete aktiviteter for å få til den strategien her? Skal du få til den floplassingen, så må du i hvert fall trene på. Du må i hvert fall sørge for at en bjørnebu og en flo er på mest mulig samlinger. Og du legger opp kortsiktig og langsiktig hvordan du skal trimme inn den fotballen for å lykkes med den strategien her. Da. Det kan være både på det forretningsmessige og det fotballmessige da. Drilla dette her, ja. Jeg tror det var veldig viktig for Norge da å trene mot steingode lag, spille mot Brasil og sånt der. For der de ble rundspilt egentlig, og hadde ikke en sjanse å spille i annen fotball enn å ligge bakpå og prøve å gjøre dette her da. Da må jeg stoppe litt her. Vi kan bare få den forretningsenheten som vi driver og bygger.